står jeg på en stor tanzaniansk gård, og som så mange andre plasser i verden så det slektinger av sunnmøringer som gjør seg veldig synlige her. Så vi skal gå og hilse på deg her borte. Ja, da står jeg her med bistandsveteran Lars Olav Eik. Og Lars Olav, kan du forklare litt om disse geitene vi ser i bakgrunnen? Hva de gjør her? Disse geitene tok vi første gang i 1983, så tok vi inn 84 geitekje, og en god del av dem kom fra stranda på Sunnmøre. Og de har vi brukt for å introdusere melkeproduksjon på geit i Tanzania. For det at kombinert melk- og kjøttproduksjon er mye mer effektivt enn spesialisert kjøttproduksjon. Og i Tanzania har de 18 millioner geiter som bare produserer kjøtt. Men når de får inn melk i tillegg, så har ungene melk hver eneste dag. Du får bedre dieten, og det fungerer veldig bra. Og geitene er voldsomt populære, så nå er det, vi tror det er ca. 30 000 norske geiter som stemmer for denne importen på 80-tallet. Og livdyrprisene er veldig høye. Men hvordan klarer disse stranda geitene seg i tørre og varme klima her nede da? De må få bedre sted. Men det fungerer bra. Vi har også noen plasser på IMG-ta der vi skal reise og besøke senere, som egentlig likner på Sunnmøre, der det veldig bratt og det mer nedbør. Og der har folk 2-5 geiter, og de produserer melk, og der er det blitt et viktig produksjonssystem. Så det er husmannskua på nytt igjen. Hallo. Skjønner du hva jeg sier? Ikke det, nei. Da er vi i Mgeta, 1800 meter oppe i den tanzanianske fjellheimen. Fantastisk sted. Også her løper det sunnmørske geiter rundt. Det flere sunnmøringer. Ja. Her er stranda geiten igjen. Disse geitene her gir blant annet melk til 60 barn på det lokale barnehjemmet. På et sted der de ikke hadde noen slags melkeproduksjon før geitene kom.